God morgen. I dag har jeg tatt med hestene til Rikke. For i dag skal vi ri på tur. Til jeg skal ta med dere dit i dag. Er du så fin? Er du så fin? Ja. Lukket. Ja, det sto liksom bare rett og slett. Da skal vi på koronavennetur. Kommer hun av sammen? Ja, på hver vår hest. Let's roll. Ta fart da, dere! Skal vi ta fart? Ok! Hopper over, det tror jeg ikke jeg gjør da. Vi ser om han gjør denne. Klarer vi dette, Emilio? Ja, riktig! Ja!
Det er så nydelig her. Sol og tur, jenter og hestene. Folle var god. Det er flere som kan folle her. Ja. Filtvettbolle. På filtvett. Han har ikke ulyksus. Får du klare å drikke? Ja! Klarer du å drikke? Ja. Jam! Ja! Det var godt med varm kopp. Jeg kjenner fingrene. Er du kald? Ja, de bare svir. Nei! Var du så kald? Åh, det var deilig. Det er ikke vann herfra, på brønnen. 9 meter. Her er heks da. Bygget av en brønn i hagen. Det er fint å åpne og fryse. Ja. Hesteheks. Det fryser jo ikke, selv om minusgrader. Nei, men det er sirkulasjon hele tiden. Ja. Det er tilsyn. Klokkeklart vann oppi der. Her er det varmebøtte fra Bola. Ja. Gull verdt. Rimelig varmebøtte da. Ja. Da kan du spare deg selv for mye jobb. Ja. Frossende bøtter. Utempererte. Kan du fortelle hvorfor du har bygd rundt varmebøtta? Fordi at den, som jeg sa, den rimelig. Og så synes jeg den er litt tynn i plasten. Så det er for å unngå at hestene skal bite på den, eller tråkke i den da. Det veger seg mindre for det, og så står det jo heller å tygge på treverket rundt enn i selve bolja. Ja. Så det er rett og slett for å beskytte den litt. Håper at den holder mange år! Ja! Har ikke vært så fan som den er nå. Nei, hun var en lille katt. Det er så fine poter også da. Ja. Ja, men jeg tar opp denne her, for de ser ikke hverandre. Nei, jeg spurte om jeg kunne vlogge, skjønner du det? Ja, og da må vi rydde opp litt. Jeg tenkte hvertfall sånn at de må se hverandre når de prater, da. Ja. Vi er blanding av gammelt og nytt her, da. Ja. Alt mulig rart. Ja. Men det er jo så fint. Ja. Ja, da, nei, ikke synes jeg da, Henrik synes hun alt for mye. Ja. Alt for mye bil. Og dem sier ja, ja, men dere er jo født og oppvokst i dette, altså. Ja. Det har alltid vært sånn, Cecilie. Ja. Du har på ditt lys, ja. Du fryser du, Cecilie. Nei, nei. Det går fint. Så hett, det er rett ute på deg. Jeg kjenner at vi har vært ute i hele dagen. Du må komme inn, men det satt på ekstra varme på den rumpa der. Jeg tenkte dere skulle fryse kav i den. Er det noen som fryser med hendene, eller vil ha det stikker ut? Nei, ta med hendene. Jeg tar med hendene, ja. Ja. Oh. Oi, oi, oi! Kjenn den lukta! Skal du ta et stykke? Ja. Åh, oh, nå med. Filmer jeg. Ja. Nå kommer ikke vloggen her. Rart vi klarer å hete. Oi, oi, oi. Her er ikke så store. Hele hånden av meg, liksom. Nå har vi spist oss gode mette, og vi holder god koronaavstand selv om vi er inndørs. Og nå har vi vært hos Rikke på gården her. Det er her jeg har hesten min på besøk på helgen. Og så kommer Cecilie fra Nesodden. Vi får lov til å låne en hest av Rikke, og Rikke har fått lov til å låne hest av meg. Og vi har jo vært overalt på filtvett, Rikke. Det har vi. Vi har ridd nesten, ja, vi har ridd filtvett rundt faktisk i dag. Det ble en tur på 3 timer. Popping, i det faktisk. Det kom en sånn der indre tenåring fram i oss på tur. Og tenkte, yeah, jeg ser et ras 3. Og så ble det litt hopping da. Ja. Så det var gøy. Det føltes som om jeg er på rideleir for voksne.
2020, vi oppsummerer litt sånn hvordan året har vært. Ja. Og da har jeg liksom blitt ordentlig kjent med deg, ikke? Ja. For jeg bor jo bare et liksom steinkast unna her. Ja, det tok jeg med dere begge på utstilling. Ja. Både deg og Cecilie. Ja. Med Florida dro jo vi til Arneberg først. Helt spontant. Og det gikk jo etter all forventning. Full fart videre til Eliteskue i Drøbak. Og det ble jo bra. Da kom vi jo på andre plass. Noe som var helt uventet og dødsgøy. Nå er planen videre da for 2021 å prøve å stille til treårstesten da, til Norsk Varmblod. Mm. Så får vi se hvordan det går, og så skal vi jo ri inn denne hoppa også. Så vi får jo prøve å få med noe av det, kanskje. Ja, vi har jo så vidt sett oss på henne. Vi har begynt å sitte litt på henne. Mm. Og det har jo, ja, det får dere se. Ja. Det gikk. Så innridning blir da 2021? Innridning er ja. 2021 mm. på den. Resten ja. Er det bare mye hestekos. Ja. Og så får vi se hvordan det går med koronaen. Ja. Hva den byr på av ja. Utfordringer. Så får vi håpe at det blir noe treårstest da. Ja. Men vi får se. Ja. Det som skjer, det skjer. Det som skjer. Og Cecilie, du har vært mullvarpen vår i år. Ja. Ja, men du driver jo med hester også. Det gjør jeg. Jeg har en seksåring som jeg har ridd litt på. Ja, han har oppdrettet han selv da, så innridningen og slikt er på plass. Men nå rett før jul så ble vi tipset om at avgangselevene på Starum, på Norsk Hestesenter, søkte liksom prosjekthester da, til den, ja, for å lære seg mer om tilridningen av unge hester. Mm. Så vi søkte om å få den seksåringen min dit, og det fikk vi. Så han skal opp dit nå til neste uke. Oi. Og jeg er med på et sånn seksukers prosjekt da, hvor elevene der skal ja, få ri på han og ja, lære han litt mer. Ja. Ja, så har vi du med gamesen da. Ja. Det blir spennende. Jeg gleder meg veldig til å flytte her, så jeg kan benytte turmuligheten og ridebanen her. Ja. Da skal vi få skakkeridd disse hestene om. Ja. Det er blodtrim hver uke. Nå har jeg stilt kamera til Kimme, for jeg lurer veldig på hvordan 2020 har vært for henne. Jo, ja. Jeg flyttet jo hit til Viltvet, og ble jo bedre kjent med Rikke. Ja. Og nå har jeg jo en liten forsmak hvordan det er å ha hester på Viltvet. Nå som jeg er her i helgen, så det gleder jeg meg veldig til, å få hestene hit. For jeg vet at det er helt fantastisk turmuligheter her, og det er jo det jeg har flyttet fra, så det er godt å flytte til på en måte, om det samme da, omtrent det samme. Ikke sant. Bare at nå får jeg også ridebane. Ja. Og så håper jeg jo at, med tanke på games, for det som er utfordrende med games, er jo at vi har utstyr som vi skal flytte på og vi deler på. Og det har jo vært litt vanskelig. Det har vært mye vasking, og det er jo ikke alltid like lett å legge til rette for det. For det skal gå når det er så mange som vil starte sender. Så jeg håper at det går i boks, at man kan ri mer lag, med vekslinger og diverse. Og så, som jeg ser nå, så ser det ut som Sverige og Danmark har tatt bort en del stevner. Men det kan jo hende at i løpet av sommeren, at det kommer opp noe mer, hvis covid-19 sakte men sikkert forsvinner. Og det ikke blir så mange personer ut av det. Så det håper jeg på. Men jeg gleder meg mest av alt å bare begynne å trene. Yes. Så det er mine planer. Yes. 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 Yes.